Da, folkens, står jeg i Sandefjord, og jeg står her sammen med Julie Skjoldal og L.A. Venus. Ja. Dere skal til Biri og kjøre Märtha Louise pokalløp for treårige hopper. Ja. Hvor stort er dette her for familien? Nei, det er veldig stort. Det er et veldig stort løp, og det er et løp for treåringene. Så det er veldig stas å komme dit og kvala, og vi har et godt utgangspunkt i finalen med spor 1. Men dette her er egentlig en familiehest, ja. For dere er tre generasjoner som holder på med trav. Ja. Og det er du? Pappa og bestefar, som eier og holder på med. Og det her er liksom, men det er sikkert ikke første hesten dere har holdt på med, men dette er det største løpet dere skal ut med som er familiehest. Ja, det er det. Vi hadde et par andre hester tidligere, men de har ikke vært i nærheten av så god som hun. Så det er stas at vi har klart det sammen, og at vi er tre om det da. Men dere har fått spor 1. Ja. Hvordan er hun som traver? Er hun rask fra start? Eller er hun, hun er sterk, og hun er speedy. Hun ja. Har vist seg å kunne gå raskt fra start og til slutt. Så, ja, hun er veldig kompleks og god, så det blir spennende å se. Og kusken her? Han er god, han også. Er han god, han også? Ja. Hvem er det som skal kjøre den? Åsbjørn Tengsred. Åsbjørn Tengsred. Og treneren, er han fornøyd med den? Ja, Lars. Veldig. Lars er en veldig fin trener, og vi har et godt samarbeid, og ja, vi har fått mye hjelp og tips av han. Ja, jeg fikk liksom sånn, han visket meg litt i øret når vi gikk ned hit, at, liksom at hun har faktisk litt sjanser, hun her. Ja, hun har jo vært god og utviklet seg fint, men i løpet har gått i år, så ja, helt borte står hun ikke i løpet. Men hvor er du hen når hun går løpet? Står jeg alene langs gjerdet et eller annet sted. Skal hele familien oppe her, eller? Ja, det skal vi. Familien har leid bord på publikumsiden, og så er pappa, vi står og holder på med før løpet. Og det blir passet på skikkelig hele tiden, at alt er i orden? Ja. Ja. Det er mye penger som er i spill der også. Mm. Hva liksom blir tankene videre for fremtiden for dere tre da? Er det du som tar over dette trav-familiestafetten her nå, eller? Ja, det vet jeg ikke, det må vi se på. Med henne så har vi mål om kriterier i år, som er kval her nå i slutten av august. Så får vi se da. Forløpig så er det her bare hobby. Du, vi kommer til å følge dere oppe på Biri også. Ja. Så får jeg ønske deg masse lykke til. Tusen takk.